Innsatte på Ila tatt i narkotest etter å ha spist knekkebrød. Ledelsen på Gaustad sykehus vurderer anmeldelse av Arnold Juklerød for å få ham fjernet fra sykehusets område etter 6 år. Og jordbruksoppgjøret er blitt et bondeopprør. Vi byr på duell i studio. Vi skal over til et nytt tema. I 7 år har Gaustad sykehus i Oslo prøvd å bli kvitt sin plagsomme tidligere pasient, den 66 år gamle Arnold Juklerød. Nå vil sykehuset og kommunen vurdere å få politiet til å fjerne ham fra sykehusområdet. Sist de prøvde var i 1986. Juklerød-saken er brakt inn for Menneskerettighetskommisjonen i Strasbourg. Arnold Juklerød prøver å renvaske seg for stempelet som sier at han er sinnssyk med diagnosen paranoid kverulant. Han ble innlagt på Gaustad sykehus første gang i 1971, så igjen i 1974. Først 11 år senere, i 1985, avsluttet han oppholdet på en av sykehusets tunge avdelinger. Men da nektet han å forlate området. Dette er Gaustad sykehus, en bastion i norsk psykiatri gjennom mange tiår. Det er en råkald vårmorgen i 1991. Klokka er 6, og det er like før pasientene må stå opp til en ny dag. Her er det såkalte velferdsbygget. Verneverdig kanskje, men ikke på grunn av byggestilen. For bak dette vinduet har den tidligere pasienten på Gaustad, den 66 år gamle Arnold Juklerød, innredet et slags hjem. Nå er han her på 6. året. Samme sted rett før jul i 1986. Da holdt Juklerød hus i dette oppvarmede teltet utenfor velferdsbygget. Der bodde han til politiet fjernet ham med makt. God morgen. Vær så god, trykk på. Juklerøds ensomme kamp mot eliten i norsk psykiatri har vart i 20 år siden 1971. Han står opp grytidlig hver dag for å føre den kampen. Entréen i det Juklerød bruker som sin bolig er tapetsert med fyplakater og slagord mot psykiatrien. I entréen har han plass nok. Det er mindre rom for kaffebesøk i stua bak rekkverket i 2. etasje. Strategisk så er det jo klart at man oppnår det beste resultatet ved å bygge opp en sikker bastion midt inne i fiendens leir, hvor man kan bombardere ut ifra. Og her sitter jeg sentralt i hjertet, ikke bare i Gaustad. Velferdsbygget er jo samlingsstedet på hele Gaustad, men det er et sentralt sted for norsk psykiatri. Viser ikke det at du sitter her med over 100 plakater om galskapen i psykiatrien i Norge? Viser ikke det nettopp at du er kling gæren? Det har de forsøkt å få meg til å miste motet med, nettopp med en slik påstand. Og det er jo enkelte som ser det på den måten. Men jeg er jo overbevist om noe annet, og jeg har nå en dokumentasjon som beviser hvordan dette virker. Jeg har gjennom alle år fått høre at Juklerød har rett. Jeg tror neppe du eller noen annen vil ha reist ut herifra ut i en fullstendig avmaktssituasjon, stemplet og fratatt muligheten til å kunne fungere som et menneske med en slik diagnose, så, eller slik en beskyldning. Det ligger jo en fullstendig umyndiggjørelse. Juklerød hadde orkesterplass da hjerneeksperter samlet seg i festsalen til seminar om lobotomi i forrige uke. Men professorene liker dårlig at Juklerød fortsatt befinner seg på Gaustad. Jeg synes det er også helt uakseptabelt. Altså, vi ansatte kan jo saktens leve med og tåle, selv om det er svært mange sånne personlige angrep på meg blant annet han driver med. Men jeg synes det verste er hvordan det går ut over pasientene her, og hvordan han systematisk undergraver den tilliten som er nødvendig mellom pasienter og behandlere på et slikt sykehus, og forsøpler hele miljøet her, både for de ansatte og for pasientene. Går det ut over Juklerød selv også at han oppholder seg her? Er det uheldig for hans egen sinnslidelse? Han har jo selv valgt det, så det er vanskelig å uttale seg om, men man kan jo godt se han som en tragisk skjebne også, som er villig til å bruke resten av sitt liv til å få hevn over psykiatrien. Han kan jo egentlig kanskje ikke ha det så godt selv heller.
Plakatkrigen har utviklet seg til en stillingskrig og bruk av stadig sterkere typer lim til plakatklistring. Professoren dekker daglig over Juklerøds verk med et papir som Juklerød kaller bleia. Så dekker han over skriftet bleia hver morgen, da, vet du, for han har satt en timer ute på her igjen, litt forskjellig med døden i hodet og forskjellig. Da. Og så må han skriftet bleia hver morgen. Da. Arnold Juklerød akter jo tydeligvis da å fortsette sin sivil ulydighet ved å sitte her fortsatt, og da altså vi arbeider jo for å prøve å få til en skal vi si, en diplomatisk løsning som både han og vi her på sykehuset kan leve med, men vi er ikke kommet så langt på den veien enda. Hva ligger i en diplomatisk løsning da? Nei, det må jo være å komme frem til en situasjon hvor Juklerød føler at selv om ikke vi kan, håper jeg, erklære oss enig i det han hevder, så at han likevel føler en tilstrekkelig, skal vi si, forståelse for sin situasjon og det prinsipielt forståelige i på si, den typen kritikk av psykiatrien han kom med, slik at han kan tenke seg å fortsette sin kritikk eller protest eller sin, skal vi si, kampanje for forandringer på et annet sted enn akkurat her i velferdsbygget på Gaustad. Det er jo det vi håper. Ja, dere vil ha han vekk, men vet ikke riktig hvordan dere skal gjøre det. Nei, det er riktig. Altså, ut fra en faglig vurdering så fant man at altså den innleggelsen som foregikk i 1971 og var det 73, den andre, da ble det erklært sinnssyk at det var faglig grunnlag for det, og det ville ikke være riktig å forandre det mot sin faglige overbevisning, bare for å få fred, bortsett fra at jeg tror ikke vi ville få fred da heller. Er det Juklerød sinnssyk i dag? Nei, ikke etter min mening. Når kommer du til å forlate Gaustad sykehus? Ja, jeg har sagt det tidligere at det blir aldri aktuelt at jeg forlater Gaustad stempla som alvorlig sinnssyk og drapsfarlig, og så lenge vi fastholder så her horrible falske beskyldningene, så blir det her. Blir du sittende i velferdsbygget her til du dør da, hvis ikke det skjer noen endring? Vel, hvis ikke det gir seg, så sitter jeg så lenge det er nødvendig. Og jeg tror det kan komme til å bli resultatet av mitt opphold her. Ja, ingen i ledelsen ved Gaustad sykehus ville komme hit til studio i kveld. Bedriftslegen som mener at arbeidsmiljøet lider, nettopp fordi Juklerød fremdeles er på sykehuset, ville komme, men fikk ikke lov av sykehusdirektør Annelise Bergenheim å komme hit alene. Dermed så sitter vi igjen med en eneste gjest, og det er psykolog Arild Karlsen. Du har også tidligere vært styremedlem i foreningen Juklerøds venner. Hva mener du sykehuset nå bør gjøre med tilfelle Juklerød? Ja, de burde jo gjort det de skulle gjort umiddelbart. De skulle ha innrømmet at de tok feil med hensyn på de diagnosene de stilte i 1971 og 1974. Og de skulle innrømmet at Juklerød selvfølgelig ikke er drapsfarlig og sinnssyk. Dette er ærekrenkende, og han har jo også da mistet muligheten til det arbeidet han hadde som sprengningsekspert. Det er jo ingen som vil ansette en drapsfarlig sprengningsekspert. Men rent praktisk, hva skal sykehuset gjøre? Nå sitter han jo der oppe på sjette året. Ja, det er rent praktisk å komme med disse innrømmelsene skriftlig. Det skulle ikke koste den nåværende ledelse mye. Men nå er det jo ikke noe i veien for at Juklerød kan forlate sykehuset. Det er jo ikke vanlig med en friskmelding i norsk psykiatri, er det det? Nei, det er helt uvanlig. Men det er vel enda mer uvanlig at de vil kaste ut av sykehuset en person som de hevder er drapsfarlig sinnssyk og endog til større skade enn før. Det hevda de nemlig i 1985, da de kastet han ut til overvintring i teltet sitt. Men nå så vi jo i reportasjen en professor som holder fast på at mannen ikke er helt god i hodet sitt enda, mens sjeflegen
sier at han ikke er sinnssyk. Hva kommer dette av, tror du? Ja, det er en åpenbar forskjell. Det er at sjeflegen, han kjenner jo Juklerud litt. Det gjør ikke professoren. Sånn at professoren har ikke noe grunnlag for å si noe som helst om Juklerud, han da? Jo, han har jo lest alle journalene. Han har jo snakket med sine kolleger, og han satt jo, tror jeg, som formann i det overlegerådet som ville ha Juklerud da tvangsinnlagt i 1985, i såkalt forverret tilstand. Men som da helsedirektoratets jurister krevde, ble i stedet tvangsutskrevet og kastet ut. For det er jo ingen av de som trodde at Juklerud var sinnssyk. Det pågår jo en slags ujevn maktkamp på Gaustad sykehus, og den har da pågått i årevis. Hva er løsningen på denne maktkampen, og hvem er det som utøver den råeste makten? Ja, for å ta det siste først. Den råeste makten, den utøves selvfølgelig av psykiaterne. De er jo de farligste folka inne på et sinnssykehus. I Juklerøds tilfelle så har de jo begått en serie ulovligheter. De har fastholdt Juklerud i 11 år inne på den verste avdelingen. Etter at de hevdet han var der frivillig. Altså, de fortsetter å si at han er farlig sinnssyk. De skriver han ut til frivillighetsparagraf og fratar han dermed en del juridiske rettigheter. Og så sperrer de han inne. Og i denne lange perioden på 11 år, blant de mest urenslige og vanskeligste offrene på Gaustad, så ble han nektet utgangsforbud, han ble nektet telefonkontakt, han ble nektet brevkontakt, og pleierne hadde til tider snakkeforbud med Juklerud. Og dette var over 1162 døgn. Nå skal vi ikke gå alt for detaljert inn på den behandlingen han har fått på sykehuset, siden ingen fra sykehuset er til stede, men ser ikke du som fagmann og psykolog selv at det at han fortsatt sitter der ødelegger muligheten for å drive behandling på andre pasienter, og også kan forvirre andre allerede forvirrede pasienter på Gaustad sykehus? Jo, jeg har jo lest at sjefpsykolog Brudal mener at han ødelegger behandlingen. Jeg har også lest at han driver med oppvigleri da, av pasienter som har et behov for å hate oss. Det er et sitat fra Brudal, min kollega. Det er klart de har et veldig behov for å kvitte seg med Juklerud. Særlig fordi han driver da sin forsvarsstrategi på en meget effektiv måte. Han begår jo ingen uovergilte handlinger i sin situasjon. Han er meget rolig. Han er faktisk det minst kranglevårende menneske jeg kan tenke meg. Helt til slutt, hva har Juklerud gjort for norsk psykiatri? Hva har hans virksomhet ført til innen psykiatrien? Ja, den har ført til en del sånne klatteforbedringer. Det vil jo nå bli mulighet for pasienter og eller offre, som Juklerud kaller dem, å få innsyn i sine journaler. Og det har jo blitt en større åpenhet omkring psykiatriske klienter og alle overgrepene innenfor psykiatrien. Slik at han er jo her med på å stoppe, eller han har vært med på å stoppe denne lobotomien, altså psykokirurgien, som de pyntelig sier om det. Men det er altså hjerneødeleggelser. Og han er jo da en drivkraft for å få forbud mot hjerneødeleggende giftstoffer, som de frekt kaller for legemidler. Men dette er hjerneødeleggende giftstoffer som virker omtrent på samme måte som lobotomiknivene. Og det er derfor Juklerud har sin plass, sin selvfølgelige plass inne på Gaustad. Der må vi si takk til deg. Takk for at du kom.